Ja, takk, president. Da stiller jeg følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Flere organisasjoner tilbyr skoleklasser såkalte fredsreiser. På grunn av gratisprinsippet arrangeres slike reiser av foreldregrupper. Verdien av turene blir betydelig økt dersom klassene på forhånd kan arbeide med problematikken. Mange lærere vegrer seg mot dette. De viser til rundskriv fra departementet og redselen for å bli beskyldt for press på elevene. Gjentatte debatter har aktualisert holdningsskapende arbeid overfor unge. Vil statsråden gi lærerne støtte for å gjennomføre slik forberedelse i skolen? Statsråd Kristin Halvorsen. Jeg vil først understreke at gratisprinsippet jo ikke betyr at ikke man skal kunne arrangere skoleturer i regi av skolen. Skoleledere, lærere, foreldre og elever har i dag et vidt spillerom for å organisere og ta frivillige initiativ som kan bidra til skoleturer som medvirker til økt motivasjon og læring. Jeg vet at mange elever, foreldre og lærere rundt omkring i Norge nedlegger mange timer frivillig innsats for å få til det, og turene kan være en verdifull del av opplæringen. Og det er viktig at alle får muligheten til å delta, uavhengig av hvor god råd foreldrene har. Spørsmålet som det vises til er at enkelte foreldregrupper velger å gå sammen om å arrangere felles turer for sine barn i ferier. Og det dreier seg om for eksempel fredsreiser, der tematikk er holocaust, antidiskriminering og menneskerettigheter, og står sentralt, og det er helt opplagt at de er en del av det som skal inn i opplæringen, blant annet i historie og samfunnsfag. Og det er ingenting i veien for selvfølgelig at opplæringen i disse fagene også kan bli benyttet som en del av forhåndsarbeidet før en slik tur. Men samtidig er det viktig å legge opp til at opplæringen legges til rette sånn at ikke elever som ikke skal delta på turen. For denne måten å organisere disse skoleturene på, det er for å komme rundt spørsmålet om gratisprinsippet. Og vi kan ikke ha en offentlig skole som målretter undervisningen overfor de delene av eleven i en klasse som har råd til å være med på en tur i ferien, mens de som ikke har råd, ikke får være med. Og dermed så blir spørsmålet som den enkelte lærer og skole må ta stilling til, det er hvordan man balanserer dette. Men jeg tipper at det finnes såpass mye vett og forstand rundt omkring i Skole-Norge at man finner gode balanser som gjør at man ikke driver en ren turforberedende opplæring, men hvor temaene kan være en del av opplæringen. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, president, det er jo riktig som statsråden sier at det kan også arrangeres i skolen. Nå er vel kanskje det del av en annen debatt hvor mye frie midler det er til å arrangere slike turer, og derfor har resultatet ofte blitt, som statsråden sier, at foreldregrupper arrangerer, og de gjør det i feriene. Det er jo nettopp den balansegangen som vi føler ofte faller ned på feil side, nemlig at lærerne vegrer seg fordi at de skal ikke bli beskyldt for å utøve press, og dermed bruker et tidligere rundskriv fra departementet til å si at dette skal ikke vi blande oss inn i. Så mitt spørsmål og oppfølgingsspørsmål til statsråden er nettopp med bakgrunn i en del av de problemstillingene som er fremme i mediebildet om antisemittisme og disse debattene, om det er naturlig at statsråden kanskje sender et rundskriv og presiserer de mulighetene som er der, og at det er viktig å utnytte de på en god måte. Statsråd Halvorsen. Ja, jeg tror jo ikke det er temaene lærerne vegrer seg for, fordi det er ekstremt viktig, og særlig når vi får noen eksempler på antisemittiske holdninger hos noen enkeltelever. Det er en sak jeg følger opp på annet vis også. Men det er den situasjonen at du sitter overfor en klasse der du vet at noen i sin ferie skal delta på en ganske dyr reise, mens andre elever i samme klasse ikke har råd til å delta. Og hvordan forholder man seg da i forhold til et tema og en klassetur? Og den balansegangen er litt krevende å gå, men jeg er helt sikker på at man stort sett lykkes med å få til det. Og jeg lover ikke noe nytt rundskriv her og nå, for jeg tror at det stort sett løses med fornuft og klokskap rundt omkring i Skole-Norge. Og selv har jeg ikke fått noen direkte henvendelser, så vidt jeg kan huske, om akkurat denne problemstillingen. Men la meg holde et litt våkent blikk på det. Balansegangen tror jeg de stort sett klarer å gå. Representanten Harberg. Ja, president, jeg tror statsråden på det at hun ikke har fått henvendelser, og at hun tror på at balansen er der. Våre tilbakemeldinger er annerledes, og jeg har vært rundt og sjekket på en del skoler og hos en del skolesjefer, og det er åpenbart en problemstilling.
så det nok kanskje litt landsdelsfokusert, fordi at vi har jo per i dag et par større aktører som arrangerer slike reiser, og mye skjer nok i tilknytning til de regionene, selv om de har god spredning. Siste oppfølgingsspørsmål, går til litt av det som statsråden var innom med debatten om antisemittisme, og statsråden nevnte da at hun ville opprette en gruppe for å se på konkrete tiltak som kunne gjøres. Og spørsmålet er da, vil statsråden vurdere å ta arrangørene av disse reisene som innehar en stor kompetanse og erfaring på å snakke om disse sakene, inn i en slik gruppe for å se om en kan gjøre tiltak for å involvere dem? Statsråd Halvorsen. Vi holder akkurat nå på å diskutere mandat, sammensetning av en arbeidsgruppe som kan komme godt i gang med å komme med konkrete råd til Skole-Norge om hvordan man skal håndtere dette. Kommersielle aktører som arrangerer sånne typer reiser, har jeg ikke vurdert som medlemmer av en sånn type gruppe. Men det betyr jo ikke at ikke det er interessant å følge opp i forhold til kontakt med dem, fordi det er veldig mange som har meldt seg til tjeneste, og det er veldig, veldig positivt. Og det er alt for mange til at det er mulig å sette dem ned i en arbeidsgruppe. Så jeg ser jo uansett for meg at denne arbeidsgruppa må ha kontakt med miljøer utenfor seg selv. Men må også gi dem litt handlefrihet til hvordan det er fornuftig å arbeide på et forholdsvis kort tidsløp, fordi at vi må jo få opp råd ganske kjapt.